Dette her, det er sjøpølsa. Og vet du hva? Sjøpølsa har det ikke bra hjemme. Ah, nei! Nå heng deg! Stikke sjøpølse! Ok, og vet du hva? En vakker dag så ville moren til sjøpølsa putte sjøpølsa inn i tørketrommelen. Hun syntes sjøpølsa var for feit, og hun ville krympe den. Å ja, å ja, å ja. Å nei, det var feit. Kom deg inn, min kjære sønn. Ja, ja. Lykke til. Nå får du tåle vann. Å ja. Jeg håper han er ferdig. Klek, klek. Å nei. Hva i verden er det som har skjedd med sjøpølsene? Sjøpølsa, lever du? Å nei. Hva har skjedd? Han er farget. Jeg tror ikke han tålte vannet likevel. Se så liten han har blitt. Hva er dette for noe? Et hull? Sjøpølse, hva skjer? Sjøpølse, sjøpølse. Å nei, så trist. Innvannet sprutter ut. Å nei, hallo, sjøpølse, lever du? Jeg tror nettopp sjøpølse har død for andre gang i dag. Og vet du hva? En vakker dag. Da vi satt her, jeg og sjøpølse, og så utover dette vakre været, fikk jeg en genial idé. Jeg, mor til sjøpølse, ville kaste sjøpølse ut av verandaen. Jeg trodde, naturligvis, at sjøpølse kunne fly. Å nei, en strømledning. Å nei, herregud, sjøpølsa. Å, jeg synes du kunne fly. Hallo, lever du? Jeg tror nettopp sjøpølsa døde for tredje gang i dag. Å nei, så trist. En dag, jeg og sjøpølsa satt og spilte piano. Det skjedde noe forferdelig. Vet du hva som skjedde? Så klart vet du ikke det. Han ramlet ned trappa. Sjøpølsa, nå er det fint hen. Å nei, der går sjøpølsa. Nei, sjøpølsa, det er bra med deg. Jeg tror nettopp sjøpølsa døde for fjerde gang i dag. Huffa meg. Siste gang. En dag så fikk jeg en helt genial idé. Jeg ville kaste sjøpølsa opp i været, sånn som normale mennesker gjør med sjøpølser. Å nei, sjøpølsa satt fast opp i treet. Jeg skal kanskje vurdere å ringe til brannbil. Å nei, jeg har ikke penger på kortet. Hvordan skal jeg ringe til brannbil da? Jeg tror jeg har fått ta saken i egne hender. Jeg bare kommer opp til sjøpølsa. Å nei, så tre forstandsyk. Det er ikke jeg som skal dø. Da kjøper du så. Kom ned, kjøper du så. Å nei. Herregud, kjøper du så. Går det bra med deg? Herregud! Å nei. Jeg tror nettopp kjøper du så døde for 50 gang i dag. Jeg ringer etter sykebil. Å nei! Jeg har fortsatt ikke penger på kortet. En dag skulle sjøpølsa prøve sko med moren sin. Kom på, sjøpølsa. Bare sett føttene inni her. Sånn ja, flink sjøpølse. Å nei, hva skjedde? Herregud, jeg tror sjøpølsa brakk et ben eller to, eller tre, eller fire. Uansett. Jeg tror nettopp sjøpølsa døde for sjette gang i dag. Å nei, det er sjøpølsa. Vi leker gjemsel. Slik som vanlige mennesker gjør for sjøpølser. Sjøpølsa, hvor er du? Jeg finner ikke sjøpølsa. Sjøpølsa, hvor er du? Sjøpølse. Å nei, der er han. Sjøpølse, kom nå! Sjøpølse. Jeg tror fortsatt han er for feit. Og vet du hva? Sjøpølse ble sittende der et år, eller to, eller 85. Jeg vet ikke riktig. Jeg tror nettopp sjøpølsa døde for syvende gang i dag. Plutselig fikk sjøpølsa
en helt dum idé om at han egentlig var en søppelsekk. Han prøvde, desperat, å komme tilbake til familien sin, der han trodde han hørte hjemme. Han plasserte seg oppi. Ja, han prøvde i hvert fall. Å nei, hva skjer? Han mister luft. Triste greier, for vet du hva? Jeg tror han nettopp døde for 8. gang i dag. Han er alt for fet til å komme seg opp igjen. Plutselig var jeg og Sjøpelsa her ute i det vakre været og lekte i vannsprederen. Ja, Sjøpelsa lekte i hvert fall i vannsprederen, selv om kanskje ikke jeg gjorde det. Han lekte og han koset seg. Å ja, det var slik vakkert vann. Å nei, jeg tror trykket er for høyt. Å nei, Sjøpelsa, hvordan overlever du dette? Jeg tror nettopp Sjøpelsa døde for 9. gang i dag. Å nei, jeg tror Sjøpelsa har begynt å bli litt slitt. Det ser i hvert fall sånn ut. Jeg lurer på hva det undres. Hva som skyldes denne triste tingen. Å nei, nå vet vi grunnen. Moren hadde nagler på seg. Det er ikke rart. Sjøpelsa har levd et hardt liv. Ja, hun gjorde det. Å nei, hva er dette? Et hull. Å nei, hullet blir større. Å nei, innholdet tyter ut. Å nei. Det skjedde ikke. Dere så ingenting. Har noen tegn? Gustav, skru av kamera. Det skjedde ikke. Sjøpelsa hadde jo bare 9 liv. Ikke 10. Du kan ikke dø en gang til. Nei, det skjedde ikke. Nei, det gjorde ikke det!